velkommen til Sirafens matgleder. Hei, Kaja er messekokken. Jeg er den nye assistent. Kristoffer sier på Johanna. Så, hva skal vi lage, Kaja? Nå skal jeg få farten min på Koridos. Så, hva trenger vi egentlig? Hva trenger vi faktisk i kaninfôret? Sånn at. Så trenger vi glutenfri, beste måltidet. Her har vi gode krømmen. Her har vi fine tomater som er fine. Her har vi gode mange som alle elsker. Her får alle beste litt. Under er godt og sunt. Her har vi kaka som er deilig. Hvitløk er deilig å ha oppi. Avokado er favoriten min. Nå er vi veldig tidlig. Så vi tar på det beste veit. Når vi skal lage Ritos, hva trenger vi da egentlig? Jeg tror jeg trenger løk og kvikløk og finhakke. Så har vi det store, gode paprika. Jeg skal kjøre på fine strimler opp. Jeg skal holde løk og innfødt kvikløk. Og igjen, gul paprika. Nille guttene, Kristoffer, kan jeg hende alle grønnsaker? Ja, da har vi tacokrydde og paprika. Ja, det skal vi skrive. Det var en kryddemål paprika. Det betyr liten dash. Nå skal vi ha to spisetøy tacokrydde. Tid å skru på ovnen på 180 grader. Men det er viktig å ta ut vannet av bønne og mais. Nå er 160, vi skal ha 100. Det er mais. 3 spiseskje med rømme. Oi.
Så vi skal putte oppå på lefsene. Ja. Lefsa ruller, men hva skal vi ha på nå da? Vi mangler ost oppi. Nå er klar for å stekes. Og den skal steke i 15 minutter. Salat. Og ferdig salat. Nå er det på tide å smake maten. Er du enig, Kaja? Ja. Yeah.